No fighting. We got the refugees. No fighting. No fighting. Shakira, Shakira. I really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. Jeg skal blogge på hverdager på grunn av det har vært så lite besøk. Men nå skal jeg begynne å blogge sånn helt seriøst. Nå skal vi i terrorsdagen til storsøsteren min, eller noe sånt, og da skal Kristel være med. Etterpå så skal vi sitte i barnevakt. Jo, outfit for today, for this birthday. Jeg husker ikke, det er så miniakkegreier fra Kapal. Så er det sånn ballkjole fra et eller annet sted. Det er strømper fra en som helst. Vi tar en av. Ja, du snakker. Det er sånn cardigan-greie fra New Yorker. Det er sånn ballkjole-greier fra et eller annet sted. Så har vi tatt fra en som helst. Greit. Men dere, hva skal dere gjøre? Og hva har dere gjort de siste dagene? Hva har dere gjort de siste dagene? Jeg blogger sikkert mer i kveld, så tar vi et par bilder. Og jeg kan jo legge bilder fra bursdagen. Ja. Husk å ta med kamera. Ha det bra.